Her står jeg da med JR-gear, Traverse Core, rektangulært liggeunderlag. Det et helårs liggeunderlag som oppblåsbart. Det har en R-verdi på 5, hvilket gjør at du kan benytte det ned til minus 17-18 grader. Det måler 183 cm langt, 51 cm bredt og hele 8,9 cm tykt. Så her får du et meget komfortabelt helårs liggeunderlag med relativt lav vekt. Det veier kun 635 gram. Lav vekt og volum til en meget god pris.